Nå skal det bli litt moro, skjønner du, for nå skal vi få møte en katt som har tatt verden faktisk med storm den siste uka. Alle ser nemlig ut til å ville ha en bit av norske Jesper, som elsker å gå på ski og kan svømme, eller elsker å svømme, blant annet. Og dette her har altså tatt helt av. Vi har fått besøk av matmor Aina med selveste Jesper. Mange som kanskje fikk med seg dette på nyhetene på TV 2. Ja, det tror jeg. Og det har vel, telefonen har ikke stått stille, hører jeg? Nei, det har vært veldig hektisk, spesielt etter helga. Det har vært kjempehektisk. Du, vi tar et lite klipp fra den nyhetsreportasjen som gikk for noen dager siden. Se på dette. Ja, jeg går unna der. Skikkelig trekkkatt, altså. Ja, det er luksus. Du må fortelle litt. Altså, først, hvordan dette har tatt av. For nå altså, dere har jo en blogg, blant annet. Det var Hamar Arbeiderblad som omtalte dette først, og så heier jo TV 2 seg på, og så har på en måte hele verden hevet seg på, er det ikke det? Ja, det er kjemperart. Det er nesten vanskelig å sette ord på det. For jeg har hatt denne Facebook-sida i 2 år, som har gradvis økt. Og så tok jo Hamar Arbeiderblad kontakt i desember, da. Og så må vi skrive noen ord der, da. Ja, det var litt sånn sært, synes jeg da, men ja, jeg gikk noe med på det, og så sa jeg, fikk noen bare prøve. Og så var det jo å skulle filme noe av det TV 2 gjorde, og jeg gikk jo litt imot det, men glei noe med på slutten da. Ja, for du er ikke selve kattekvinnen, du. Nei, for jeg selv ikke kaller meg kattekvinne. Det er ganske normalt. men altså, så hører jeg at far din oppe i Nord-Norge sitter og hjelper til å avlaste med intervjuer i... Ja, altså, på mandagen jeg kom hjem fra jobb, så jeg skjønte ingenting, for det var kommet så mye meldinger og mailer og forskjellig på siden hans. Og når jeg da begynte å sjekke nettet, så så jeg da at det var jo på nyhetene og sportsnyhetene i Amerika, og så kom det til Europa, og så for det til Japan, og det er helt utrolig. Og da må dere gjøre intervjuer? Og... Ja, faderen han sitter oppe i Harstad og Skype-intervju og radio live-intervju og svarer på intervjuer til magasiner og ordner bilder, og han har drevet på i flere dager. Hva er det de er så fascinert over? Jeg skjønner jo at det er litt spesielt at en katt er med på ski da. Det skjønner og trekke, det ser jo ut som han trekker deg. Ja, han er veldig gira på hjemoverturene som han skal mot bilen. Ja. Han er godt kjent oppe i Marska, og jeg skjønner at det er fenger, og for utlandet så virker det som at norsk natur er veldig spesielt. Ja. Og jeg tror at stort sett hele verden har de fleste tilknytning til katt overalt. Ja, nemlig. Og da setter norsk natur og katt sammen. og liker veldig godt å svømme? Ja, sommeren vi er på tur, så svømmer han over bekka og sånt, det gjør han, ja. Så her ser man. Ute og tar seg en liten dukkert og nyter det. Ja. Men også vet jeg bare, men ta det også. Altså, prøv nå altså, jeg vet at han kan gi labb. Ja. Som en hund. For Jesper, tror han er en hund, eller er det liksom... Nei, altså... Hva skal vi si? Han fanger mus og fugl, så okay. jeg tror han er litt katt. Men vi kan se. Hvis han ikke gir labb... Han later som han er hund. Ja, hvis han ikke gir labb nå, så er han definitivt en katt. Ja, ok. Vi må se. Du, vi snakker om det, han er jo så forfjamset over å være på direkten her i studio, men rett oppe i green room, som den kaller det, så prøvde du, og det fikset han seg på dette. Ja, ga labb, og fikk seg en liten godbit. Han kan hvis han vil. Kan hvis han vil, vet du. Du, men hvordan har du fått til dette? Har du liksom, for det er en vanlig huskatt, det var helt tilfeldig at du fikk katten, og satte du i gang. Ja, han har jo en historie som så veldig mange katter har, sånn vanlig huskatt, som man får spørsmål om man vil ta imot, så det sa vi ja til. Brukte mye tid på han var kattunge og ta med rundt på reise og det vi drev på med i hverdagen, sånn at, for vi er ganske aktiv familie. Så jeg brukte veldig mye tid på når han var liten, og det har jeg veldig mye igjen for når han var større da.
Og det siste året så har det jo blitt ganske mye aktiviteter sånn i forbindelse med en Facebook-side, sånn at jeg har brukt litt tid på den. Det nesten en dagsjobb. Ja, så du har liksom tenkt at nå når du tar sånn av, så må da må jo søren meg få noen flere kunstnere inn her. Er det sånn, eller? Ja, det har trening. Neida, han skal få lov å være katt, skal det. Men hvis han kan bidra til litt sånn mer status for katter i det norske samfunnet, så folk ser på katten med litt andre øyne, så blir jeg veldig glad for det. Men han skal fortsatt lov å være katt på hjemmebasis. Men stille opp på litt forskjellige ting. Hva er planene fremover nå for Jesper? Jesper, jeg snakket med han i stad, og da sa at han gleder seg å komme hjem og fange mus. Han gjorde det, ja. For å komme tilbake til de ordinære aktivitetene. Han har ordinære aktiviteter. Men du jobber jo på Nordgris, er det ikke det? Nordsvin, ja. Nordsvin heter det, ja. Men med gris. Med gris, ja. Har du noe, altså, det er jo sånne avlsgris, er det ikke det? Ja, det er avlsgriser. De kan sikkert gjøre ting hvis de blir pirret til det. Gris er utrolig smarte dyr, og jeg tror nesten de er litt lettere å håndtere enn en katt. Ja, er det noe å satse på, eller? Kanskje da, nei da. De skal få lov å gjøre sin jobb. Og så vet jeg at Jesper han gjør litt seriøse ting også, sa du til meg her i sted. Ja. På slutten av fjoråret så produserte vi en kalender med bilder av Jesper, og solgte vi hundrevis av kalendere og fikk et årskudd på 30 000 som vi ga til Dyrebeskyttelsen i Norge. Det er katteprosjekter. Ja. Og det synes jeg er veldig flott at vi fikk til. Jeg synes det er helt utrolig. Du ser ut som du har litt sånn ironi på dette her. Ja, det er jo artig, og det er veldig spesielt. Ja, det er veldig spesielt. Så, ja. Men han koser seg. Ja, nå virker det som han finner seg veldig godt til dette her. Ja. Er det noe kraft i det trekket? Når han trekker på ski, eller? Firehjulstrekker? Nei... Litt er det, spesielt at han ser fugler framme. Ja. Men de som vil inn og liksom sjekke dette, hvor går de da? På Facebook så heter han Jesperpuss, bare gå inn og følge han. Og så på Hamar Arbeiderblad så har de en egen blogg der som han noterer litt. Og der følger du opp og skriver? Jeg prøver å følge opp, for Facebook-siden den er veldig oppdatert. Ja. Herlig. Du vil glede oss til å følge utviklingen. Ja, takk. Og hva som skjer videre. Ja, veldig koselig å komme. Tusen takk for at du kom. Ja, takk. I dag er vi så heldige at vi har besøk av CL